Hva er høyeste fjellet i Irsa, og navnet på det? Det høyeste fjellet er ja, litt i overkant av 600 meter, mener jeg. Og det er Knyken, nei. Feil svar, Knyken, det ligger i Orkdalen. Mens Skurvhatten er høyeste fjellet i Irsa. Men høyden var det ganske rett. Ja, ja, det kan godt hende at det stemmer, altså. Hvis du kjører i Ofare og mot Hasselvika, så er det noe hull i berget med metalluka foran. Hvilken misjon, og hva skulle de metallhullene, eller metalldukene og hullene i berget brukes til?